Ja. Oi, se der, ja. Jøss, det var en bilvask da. Denne må være min. Å, Gud. Nå kommer til deg! Å, Gud! Kjenner du det? Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Ah, nå skjelver jeg. Nå kommer den. Å, nei. Er du klar? Å, nei. Jeg hører det gå mot deg. Hører du det? Nei, jeg hører ikke, men du gjør det. Hvorfor driver du å syke meg ut, Markus? Fordi jeg har fått tre etter... Nei, der kommer du meg! Nei! Oi! Hva var det der? Jeg vet ikke, men jeg ser sikkert... Jeg blir jo ydmyket totalt her. Det er meg, jeg måtte bare gi deg. Hvorfor driver du å ta på meg? Du må få det du også. Hvorfor driver du å ta på meg? Du må få det du også. Å, herregud. Å, herregud. Nei. Å, fy faen. Å nei, jeg tør ikke. Kjenner du at du blir sånn aggressiv? Hæ? At jeg har liksom lyst til å... Nå får jeg liksom pumpa opp her. Kan du bare være sånn at du blir så slålig sånn? Ja, at jeg blir sånn... Ja, ikke mer nå. Åh, er det... Hæ? Hei! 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 Nå føler jeg at det skjer... Skjer noe hos deg nå? Nei, det skjer fortsatt ikke noe hos deg. Men slutt da! Det er et eller annet som skjer bak meg! Åh, det skjer bak deg? Ja, det skjer et eller annet bak meg. Jeg orker ikke! Skjer det nå? Jeg vet ikke. Det skjer ingenting. Jeg vet... Dette er altså så grusomt. Hei! Hei! Oi! Det er kaldt! Nei! Hva er det du smører meg inn med? Jeg slapp den verste. Så skal vi huske dem med sardine. Så skal vi vaske litt. Det her er bare grusomt. Jeg vet, det er deilig. Kjør på. Nei, ikke fjeser du. Nei. Ja. Går det bra, Roddy? Nei! Nei! Nei, slutt med det der, da!